Nei, dette er en slags sånn entré eller hål for bakrommet. Noe av det som jeg synes er aller morsomt på hele bakrommet her, er jo denne kaffeautomaten. Bare trykke på noen knotter der, sette en kopp under sånn, og så trykke, og så vips. Kan man bare tenke sånn, så da lurer litt på kaffe i dag. Ja, det er jo ikke noe problem, for jeg har en kaffeautomat. Der var litt av en sprekk, det der må være minst 20 kroner som du skal putte inn. Der. Sånn. Der. Nå kommer kaffe. Jeg tror akkurat det brune det kommer til slutt i en sånn plopp. Den har en bitte liten sånn ettersmak av kaffe, men dette er ikke noe ordentlig kaffe. Unnskyld? Jeg trykket på den der, så kom det så bare vann, så kom det ikke noe brunt. Det ble liksom bare det der. Ja, men putta du på en... Ja, jeg putta på der. Men så får jeg ikke ut den jeg putta på. Den 20-kroningen er jo bare... Du putta på bortover. En mynt? Putta på en 20-kroning der. Og den er jo helt borte nå, så dette er ikke en betalingsautomat. Nei, men det kommer ikke vekslepenger heller. Det du gjør er at du tar en sånn, ja, herfra. En sånn. Mm-hmm. Putter den oppi sånn. Og så trykker. Hva slags penger er det der? Dette er kaffen. Kan prøve å trykke en gang til. Men nå har du... Kanskje den ikke er aktivert. Kanskje den ikke blir aktivert. Hvis jeg trykker... Nei. Det kommer fortsatt bare det hvite. Men nå putter du ikke på en sånn nå heller. Ja, hvor får du en sånn fra? De er gratis. De står der. De er gratis? Ja. Hvis de er gratis, så burde de i hvert fall holde med 20 kroner. Så den kaffen du fikk der var gratis? Dette er jo vanlig gratis kaffe. Ja. Så her er kaffen gratis, mens varmt vann altså koster 20 kroner. Ta en kopp varmt vann. Skulle den oppi der?